tilbake. Bra, Marius. Da er de ferdig med sitt løp akkurat i dette øyeblikk. Og tar da en tredjeplass i menn 20-39 år. Og så var det to som kom rett på hverandre. Da fikk vi Vegard Øye inn da på 10 kilometer. Vegard Øye ikke mål der. Start med 165. Josef inn på 34-58 kanskje, Marius. Ja, kanskje Vegard. Marius brorsan. Og Vegard inn altså. Og da venter vi på de andre som han har løpt sammen med. Skal vi også prøve å få med oss de andre på lista. Vegard Øye mål altså på 34-49 var en offisiell tid av Vegard. Elisabeth Johansson gikk inn på 24-49 og tar en annen plass i damer 20-39 år. Vinner om premieutdeling, det tar vi her på scenen så snart alt er ferdig. Vegard Øye er altså vinner av Østbøingløpet 2014 på 10 km, og han har satt knockout på de to gutta han løp sammen. Nå kommer det flere her. Kommer 55 mot mål. 55 som er Runar Sandrud. Det er bra, Runar. Da har du løpt et bra løp her. Ja, her er fornøyd da. Runar i mål, og kom i mål av vinning rundt to klasser sitt på 35-40. Og så fikk vi også 110 i mål. Ingvar Midtun inn på en tredjeplass i sin klasse for menn 50-59 år. Så skal vi ta med noen flere vi glemte i stedet. Øystein Østli gikk inn på en fjerdeplass i sin klasse på 24-58. Markus Lettmoen inn på 25-04 og tar en klasseseier i 15-19 år. Marianne Risåsen gikk inn og tok en tredjeplass i dame 20-39 år på 25-08. Helge Sandbakk Norgesel inn på en annenplass i sin klasse på 25-30 på 5 km. Mathilde Bjørge inn på annenplass på jenter 12-15 år på 25-37. Og så har vi Sven Tore Tellebond inn på en femteplass i sin klasse 20-39 år på 25-37. Så Runar Sandrud som vi nevnte inn på en annenplass på langløpet da, totalt sett på 35-40 slått av Vegard Øye. Han har ikke slått den andre, Runar, det var sterkt. Og så har vi Ingvar Midtun fra Arbeiderpartiet inne på en tredjeplass i sin klasse 50-59 år på 25-46. Roar Nyberg inne på en fjerdeplass i sin klasse 50-59 år på 25-48. Knut Ivar Aasen Elve kommune inn på en femteplass i sin 50-59 år på 26-03. Samme tid har Morten Furuseth inn på en femteplass i sin klasse. Og så har vi fått Øyvind Bustein, det var tredje beste tid totalt i 10 år på 10 km på 36-09. Og tar da en tredjeplass i 20-39 årsklasse på det. Geir Jorde inne på en klasseseier i 60-69 år, bra Geir, på 26-18, 5 km. Rune Kvikstad inn på en førsteplass hos klasseseier i 49 år på 10 km på 36-22. Espen Rusten med største 202 inn på en fjerdeplass i 20-39 årsklasse på 36-52. Stian Berg gikk inn løp inn da på en femteplass i samme klasse på 36-58. Mona Hesselberg har løpt bra og løp etter klasseseier i 27-12 i dame 5 km, 50-59 år. Så fikk vi inn Rasmus Birkeli inn på en sjetteplass i 20-39 år på 10 km på 27-35. Samme tid og samme plass for Jørn Petter Ryen fra Team Northug på 37-35. Petter Northug startet Trysil i morgen er på mandag, så da vet vi at Team Northug er i området. Meldt Verne Størseth i mål. Han har gått i mål på en 8. plass på 37-39. Martin Aasen gikk inn på 10 km på 38-03 og en 10. plass i 20-39 årsklassa. Og det raser på, hvis vi prøver på med alle. Reinert Lindmål inn fra Veldre, inn til en seier i 50-59 år på 38-09 på 10 km. Erion Haxi, Nord-Trysil inn til en 11. plass i 20-39 årsklassa på 38-09, samme tid altså. Rune Hansen inn fra Snekling-Dalen, inn på en tredjeplass i annenplass i 40-49 årsklassa på 38-23 på 10 km. Og så fikk vi Ulf Fredrik Strand inn på en tredjeplass i samme klasse på 38-28. Og så fikk vi Herman Stensby inn på en seier i 12-15 år på 38-40 på 10 km. Det er bra. Og så har vi Lisbeth Berg inne på en fjerdeplass i dame 20-39 år på 28-43. Ståle Gavlige i Team Østlig Servicesenter inne på en sjetteplass i menn senior 20-39 år på 5 km på 28-45. Sånn fortsetter det. Når vi har 300 løpere ute, skal vi prøve å få med oss alle da. Så alle får høre navnene sine. Og alle får høre hva tiden har fått i mål. Jonas Engebakken i spurt mot mål. Bra Jonas. 192 det da. Jonas Engebakken fra Nordre Løtenski og tar da en seier i gutter 15-19 klasse på 39-14. Fikk vi også en Wenche Sigrud inn til en femteplass i damer 20-39 år på 29-11. Jonas inne altså på en seier på 10 km, og så går vi videre på Martin Osvold inne på en 10. plass i gutter 12-15 på 29-16 på 5 km. Og så får vi Anders Soløs Cannon fra
inn på fjerdeplass med en veteran 40-49 år på 29,8. Og så har vi fått en til Fiskerud inn på en annen plass i 50-59-årklassen på 39,24 på 10 km. Og så har vi Tessa Den Heier inne på seier på 50-90-årklassen på 39,30. Så fikk vi Synne Gullrøsten Soløst inn på tredjeplass igjen til 12-15 år på 29,44. Og Tor Kristian Øvergaard, Team Inge Kristiansen, gikk inn på en 12. i menn senior 20-39 år på 39,48 på 10 km. To plasser 5 og 10 km om hverandre, som vi skjønner, og det går fint der. Tor Kristian Øvergaard gikk i mål, så vi. Og så venter vi på David Bastesgaard på en 10 km og blir David begynner med 13 i klassen din på 40-14. Fikk vi også Siri Haugan i Orion, inn på en fjerdeplass i jenter 12-15 år på 30-21. Vi får også inn mosjonister, men de får vi da ingen tider på, så de får vi bare kikke litt på etterpå, sammenligne litt med hverandre. Siri Vangen Orion inn på en femteplass i jenter 12-15 år på 30-27. Anders Strømvold, Team Skar, inn på en fjerdeplass på 10 km i menn 40-49 år på 40-35. Små, store, unge og gamle. Ingen gamle da, men eldre. Og så har vi Britt Vøyum inne på 5 km på en annen plass i sin klasse, 50-59 år på 30-55. Minner igjennom at alle som er inne på 3 beste klasser får premie, og de skal ta mot sin premie her på scenen, snart har vi fått alle i mål. Vi fikk en Inga Standrolen inn på en 6. plass i kvinner senior 20-39 år på 5 km på 31,07. Og så har vi nye løpere. Kommer fort inn her. Arild Dahl, Team Phoenix, inn til en 14. plass i menn senior 20-39 år på 10 km på 41,23. Ole Morten Korsmo Sage Graus inn på en 15. plass i 20-39 år på 41,26. Og så fikk vi en Dag Silkose, Norges Rederiforbund, bra dag. Inne på det er klasseier det, i 50-59 år på 41,28, hvis det er riktig. Eller er det tredjeplass? Det er det tredjeplass, altså som ligger der. Arild Vakthold, Faen Heideslag, inn til en fjerdeplass i menn 50-59 år på 41,33. Og så har vi Gry Østrøv, Hedmark Trafik, inne på 31,33. Det gir en tredjeplass i kvinner 50-59 år på det, på 50 meter. Og så har vi fikk vi også inn Vebjørn Skilbæk Sagmoen Orion, inne på en 11. plass i kvinner 12-15 år på 31,36. Og så er klasseseier til Dorte Foss Raufoss på kvinner 40-49 år på 41,45. Det er sterkt. Og så har vi Maren Jeanette Søyland på jenter 12-15 år på en 6. plass, 31,48. Jeg lurer på om den Dorte Foss som det er beste tid på damer. Jeg har ikke fått sjekke faktisk. Det får vi ta etter hvert. Vi kommer litt lenger. Vi skal prøve å få med oss alle for det. Geir Nome i mål på 42,01 og gir en 17. plass i 20-39-årsklassen. Så har vi Silje Flesvig inne på en 7. plass i jenter 12-15 år på 32,06. Og så har vi Even Dalen Krigsskolen inne på en 42,13 i 20-39 år. Så har vi en annen plass i kvinner 40-49 på Laila Hodø Sal, Sivert Innlandet, på 32,25. Og så har vi Lars Marius Bjørnseth inne på 42,27. Og vi har Magnus Årbandon Snøstrengen, som vi nevnte på første start, på 42,28. Dragnus. Øystein Engen inne på 42,30. Alle snakker om 10 km. Og Ole Peder Berghaus Tvelde, men veteran 60-69 år, tar klasseseier der på 42,33 fra Ole Peder. Dorte Foss er raskeste dame. Så nå det etter hvert med Klipesalta. Vi får ta det litt sånn, vi får stymme globalt sammen. Nye spreke damer på vei mot mål. Den spreke som kom der, det var Marte Kristiansen fra Team Kristiansene på 43,28 og tar klasseseier i damenes 20-39-årsklasse. Og så kommer da Maren Thomasgaard og tar annenplassen på klassen like bak på 43,36. Så starter 86 av det unna. Så har vi da starter 68 på Reddersengen i Rønnes Årnes. Innenfor en 6. plass i menn veteran 40-49 år på 43,46. Så kommer Rolf Bakken inn i mål. Så er det 50 og er tydeligvis godt fornøyd fra en flyr i mål. Og Rolf Bakken har en 5. plass i 50-59 år på 43,57. Så fikk vi noen trimmer, ja, det er bra. Og så har vi flere løpere vei mot mål, og det går bra. Berit Nyvåg inn med bra tid. Starter 71 og tar den annen plass i kvinner 40-49 år på 44,08. Ja, det er bra. Nå har det fått inn en store gruppe i mål her. Vi skal på premieutdeling. Foregår altså her på scenen ved mål. Så snart vi har fått alle i mål. Det skjer, vi må nesten få alle i mål før vi tar premieutdeling. Det er litt sånn det er på løp. Så må vi leve med det. Dette har gått fint. Alle ser bare blide fjes.
Og de som har løpt 5, og de som har løpt 10 kilometer, og de som har løpt på 10, og de som har løpt utenfor 10. De løper mot mål, det er start med 100. Det var Thomas Stapsøyne. I mål å ta en 5. plass i menn veteran 40-49 år på 5 km på 34-49. Den tar med 58 år i mål. Det var litt anløp i mål. Karl Jørgen Nilsen fra Matmark. Og løp på 45 blank. Og 10 km. Det er bra. Og er det 21 da i 20-39 år. Så har vi ny løper i mål, Martin Aune. Romerike uten løperløp. Ute 45 blank. Og med det så ble det 21 så da, Martin Aune, og ble nummer 3 i sin klasse, kvinnesenior 20-39 år. Og så hadde vi mål også Isven Holte på 5 km, kvinnesenior 20-39 år, på 35-8. Jon Hauge Arviken i mål, 15-19 år, det var en annen plass i sin klasse på 45-31, 10 km. Oskar Jakobsen i mål, det var en 12. plass i gutte 12-15 år, på 35-39. Som sagt, premietelling tar vi så snart vi har alle i mål, men vi må jo ha alle i mål og få lister og sånne ting da. Kristian Alvorsen, Team Isbjørn og Kristiansen, han løp i mål på 45-53. Arne Heimdal 10. løp i mål på 45-54 og i en annen plass i menn 60-69 år. Han skal ha premie. Eskil Kjeldsen, FBI, inn på en 46-06. Marte Bakken, inn på en 4. plass i damer, kvinner 20-39 år på 46-07. Heidi Bekkevold inn på 5 km 10 på 36-17. Fortsatt så strømmer det på med løpere. Vi har jo holdt på bare i 45 minutter med de som starter på 12. 46 er det vel da. Så det fortsatt kommer til å bli mange løpere igjen. 160 mot mål, 1030 mot mål, 6 damer, det er bra. Og 160 var Sunniva Standrolen inn på 36-41 i kvinnesenior 20-39 år.